Hei, jeg heter Liv Gulbrandsen, og nå så skal jeg bli med Riksteatret ut på turné med en forestilling som basert på denne boka her. En av verdens mest solgte, leste og siterte. Dette boka om Don Quixote. 2000 sider nesten i mange av utgavene. 697 karakterer, ikke sant? Og du later som du har lest den, men det har du ikke, for det det faktisk nesten ingen som har. Men det gjør ikke noe, for du kan komme på infoforedrag og høre meg snakke om den først. Helt gratis.